Leksjon 1. Viktig med samarbeid. Jeg forstår perspektivet ditt. Jeg tror imidlertid samarbeid fører til bedre resultater. Det er et interessant poeng. Å jobbe sammen kan bringe ulike ideer. Nøyaktig. Teamarbeid resulterer ofte i mer kreative løsninger. Ja, og det fremmer en følelse av fellesskap og støtte. Jeg tror at når folk samarbeider, lærer de av hverandre. Absolutt. Å dele ulike synspunkter kan øke forståelsen. I tillegg bidrar det til å bygge sterkere relasjoner i teamet. Jeg er helt enig. La oss oppmuntre til mer samarbeid i prosjektene våre. Ja, sammen kan vi oppnå så mye mer. Leksjon 2. Juleforestillinger. Det er så mange musikalske forestillinger om Jesu fødsel. Husker de at julen er feiringen av hans ankomst? Ja, det er viktig å holde det budskapet levende gjennom musikk. Jeg elsker hvordan disse forestillingene kan fremkalle så sterke følelser. Absolutt. De bringer mennesker sammen på en vakker måte. Ja, det er en fantastisk påminnelse om julens ånd. Jeg liker å delta på disse arrangementene hvert år. De føles magiske. Jeg også. La oss sørge for å få med oss noen få opptredener denne sesongen. Flott idé. Det blir en fin måte å feire sammen på. Leksjon 3. Shakespearesk teater. Du vet, det er publikum som kommer tilbake hvert år på teatret. Ja. Hovedattraksjonen er å se noen av de beste Shakespeare-skuespillene. Nøyaktig. Arbeidene hans har en tidløs kvalitet som fenger folk. Absolutt. Hver forestilling bringer noe nytt til publikum. Og atmosfæren til levende teater er virkelig magisk. Jeg er enig. Det er en unik måte å oppleve hans geni på. I tillegg er det en flott mulighet for skuespillere til å vise frem talentet sitt. Ja, og publikum får nyte utrolige opptredener. Jeg kan ikke vente til neste sesong begynner. Det er alltid et høydepunkt. Leksjon 4. Valpeoverraskelse. Han åpnet døren til soverommet, og en bitteliten valp kom løpende ut. Vi ble alle så overrasket og glade for å se det. Jeg vet. Valpen var så leken og full av energi. Ja, det vakte umiddelbart smil til alles ansikter. Det var vanskelig å ikke bli forelsket i den lille bunten av glede. Absolutt. Valper har en måte lyse opp hver dag. Vi samlet oss alle rundt for å leke med den. Det var så gøy. Jeg gleder meg til å se den valpen vokse og bli en del av familien. Ja, det blir en spennende reise for alle. Leksjon 5. Karriereråd. Jeg føler meg litt tapt i karrieren min. Noen råd? Ikke stress, det er vanlig å føle seg usikker til tider. Det er betryggende å høre. Hva foreslår du jeg gjør? Prøv å utforske ulike alternativer og interesser for å se hva som begeistrer deg. Det gir mening.
Jeg bør se på felt som stemmer overens med mine lidenskaper. Nøyaktig. Det er viktig å finne noe som motiverer deg. Jeg vil begynne å undersøke og vurdere nye muligheter. Stor. Bare husk å være tålmodig med deg selv under prosessen. Takk. Jeg setter pris på din støtte og oppmuntring. Leksjon 6. Kjæledyrvennlig levesett. Dagliglivet er mye mer praktisk med et kjæledyr. Jeg er enig. Kjæledyr kan gi så mye glede til våre rutiner. Jeg må også finne et dyrevennlig sted å bo. Det er en god idé. Det er viktig for dere begge å føle seg komfortable. Ja, jeg vil sørge for at mitt fremtidige kjæledyr har god plass. Absolutt. Se etter steder som har nærliggende parker eller turområder. Jeg vil. Det vil være fint å ha et fellesskap som tar imot kjæledyr. Definitivt. La oss holde øye med disse alternativene sammen. Takk. Jeg er spent på dette nye kapitlet i livet mitt. Leksjon 7. Idrettsutdanning. Denne modellen følger det engelske offentlige skoleidrettssystemet. Det er interessant. Hvordan påvirker det elevenes utvikling? Det oppmuntrer til teamarbeid, disiplin og fysisk form. Jeg skjønner. Disse egenskapene er avgjørende for personlig vekst. Ja, han så hvordan engelske overklassegutter praktiserer disse egenskapene. Det er imponerende. Det er flott å ha en strukturert tilnærming til sport. Absolutt. Det forbereder elevene på utfordringer både på og utenfor banen. Jeg tror det er viktig å fremme disse verdiene i utdanningen. Jeg er enig. La oss diskutere mer om hvordan vi kan implementere disse ideene. Leksjon 8. Bryllupsreise. Jeg kan ikke tro at vi endelig er her i denne fantastiske bryllupssuiten. Det føles som en drøm, ikke sant? Utsikten fra vinduet er helt fantastisk. Jeg har virkelig store forventninger til denne turen. Jeg ønsker å skape uforglemmelige minner sammen. Absolutt. Bare forestill deg alle eventyrene vi kan oppleve her, og utforske nye steder. Og denne suiten er det perfekte sted å slappe av etter en dag med moro. Hva synes du? Jeg er enig. Atmosfæren er så romantisk, det vil definitivt gjøre minnene våre enda mer spesielle. Jeg kan allerede se for meg at vi nyter en middag med levende lys her. Det høres perfekt ut. Vi bør få mest mulig ut av hvert øyeblikk. Ja, la oss fange hvert minne og se tilbake på dem i årene som kommer. Leksjon 9. Ferske ingredienser. Jeg må huske å hente noen ferske kyllingbryst fra butikken. Definitivt. Ferske råvarer utgjør en stor forskjell i matlagingen. Har du noen favorittoppskrifter som bruker kylling? Ja, jeg elsker å lage wok med masse fargerike grønnsaker. Det høres deilig ut. Jeg er alltid på utkikk etter raske og sunne måltider. Opprørt er perfekt for det. Det er raskt og så tilfredsstillende. Hvilke krydder liker du å tilsette for ekstra smak?
Litt sojasaus og ingefær hever virkelig retten. Det skal jeg prøve neste gang. Ferske ingredienser forbedrer virkelig måltidene. Leksjon 10. Målgruppe. Så, hva tror du målgruppen vår er for dette prosjektet? Jeg tror vi må identifisere deres preferanser nøye for å skreddersy vår tilnærming. Det er avgjørende. Å forstå hva de liker vil lede innholdsskapingen vår. Nøyaktig. Vi bør vurdere deres alder, interesser og hvilke plattformer de bruker. Ja, og vi kan også se på trender i bransjen for å holde ting ferskt og relevant. Flott poeng. Å holde fingeren på pulsen vil hjelpe oss å ligge i forkant. Jeg synes vi bør gjennomføre en spørreundersøkelse for å samle direkte tilbakemeldinger også. Det er en smart idé. Å engasjere publikummet vårt vil få dem til å føle seg verdsatt. Til syvende og sist vil det å kjenne publikummet vårt hjelpe oss med å skape mer effektfullt innhold. Leksjon 11. Hotellanbefaling. Så, hvor skal vi bo under turen til sentrum? Jeg har hørt at Hotell Amber er sterkt anbefalt for sin fantastiske service og beliggenhet. Det høres ideelt ut. Å være i sentrum vil gjøre det enkelt å utforske. Absolutt. Vi har tilgang til alle de beste restaurantene og attraksjonene i nærheten. Og jeg har lest at utsikten fra hotellrommene er fantastisk. Jeg kan bare tenke meg å våkne til den vakre skyline hver morgen. La oss bestille et rom der så snart som mulig for å sikre oppholdet vårt. God idé. Jeg vil sørge for at vi har alt planlagt perfekt. Det kommer til å bli en minneverdig tur med et så flott hotell. Leksjon 12. Digital detox. Jeg har tenkt på å ta en pause fra alle sosiale medieplattformer. Det høres forfriskende ut. Det er viktig å koble av noen ganger, synes du ikke? Absolutt. Det vil gi oss en sjanse til å fokusere på den virkelige verden rundt oss. I tillegg kan vi fullt ut nyte tiden vår sammen uten distraksjoner. Nøyaktig. Tenk hvor mange meningsfulle samtaler vi kunne ha. Jeg elsker den ideen. Det er som en digital detox for våre sinn og hjerter. Vi kan bruke denne tiden til å utforske nye hobbyer eller lese flere bøker. Og jeg vil gjerne dykke ned i noen romaner vi har tenkt å lese. La oss sette en tidsramme for pausen og holde oss til den. Leksjon 13. Kvinneorganisasjoner. Har du hørt om kvinneorganisasjonene i samfunnet vårt? Ja, de fokuserer på hjertene, hendene og helsen til medlemmene, ikke sant? Nøyaktig. De gir støtte og ressurser for å styrke kvinner. Det er så viktig. Jeg elsker hvordan de fremmer velvære og samfunnsengasjement. Vi bør vurdere å være frivillig eller engasjere oss i et av programmene deres. Jeg er helt enig. Det ville vært en givende opplevelse for oss begge. I tillegg vil det tillate oss å møte likesinnede personer som deler våre verdier. Og vi kan bidra til å ha en positiv innvirkning i samfunnet vårt. La oss gjøre litt undersøkelser og finne ut hvordan vi kan hjelpe. Leksjon 14. Restaurantplaner.
Så, hva skal vi gjøre til middag i kveld? Jeg tenkte, hva med restauranten rundt hjørnet? Det høres flott ut. Jeg har hørt at de har en fantastisk meny og koselig atmosfære. Ja, og jeg elsker at det er innen gangavstand. Du trenger ikke bekymre deg for parkering. Nøyaktig. Vi kan nyte en rolig spasertur der. Dessuten tror jeg det vil være en fin måte å avslutte dagen på. Jeg kan allerede smake på de deilige rettene de serverer. Jeg også. La oss sjekke om vi trenger å reservere. God idé. Jeg vil sørge for at vi får et godt bord. Leksjon 15. Endring starter med oss. Du vet, jeg har tenkt mye på endring i det siste. Ja, akkurat. Endring starter med oss, og vi kan gjøre en forskjell. Jeg tror virkelig at hvis vi står sammen, kan vi oppnå store ting. Absolutt. Hver lille innsats teller for en større effekt. Vi bør finne måter å fremme positive endringer i samfunnet vårt. Det er en fantastisk idé. La oss brainstorme noen initiativer vi kan starte. Vi kan samle andre til å bli med i vår sak og skape en bevegelse. Sammen kan vi inspirere folk til å engasjere seg og gjøre en forskjell. Jeg er spent på å se hva vi kan få til som et lag. Leksjon 16. Fitnessmotivasjon. Jeg ønsker virkelig å holde meg motivert med treningsmålene mine. Det er en flott tankegang. Hva med å finne en treningskamerat? Det er en fantastisk idé. Det ville gjøre det mye morsommere å trene. Nøyaktig. I tillegg kan dere holde hverandre ansvarlige. Jeg vil også følge fremgangen min for å se hvor langt jeg har kommet. Det er viktig. Å holde rekord kan virkelig øke motivasjonen din. Og vi kan feire hver milepæl sammen, uansett hvor liten. Jeg elsker det. Det blir gøy å motivere hverandre underveis. La oss sette noen oppnåelige mål til å begynne med. Leksjon 17. Kunstrekvisita. Jeg har tenkt på å starte et nytt kunstprosjekt. Det høres spennende ut. Har du alt du trenger? Ikke ennå, men jeg kan sjekke en kunstbutikk eller bestille på nettet. Det er en god plan. Det er viktig å ha kvalitetsmaterialer. Nøyaktig. Hvilke teknikker synes du jeg bør lære for dette prosjektet? Kanskje starte med noen grunnleggende tegneteknikker før du går over til å male. Det høres ut som et solid fundament. Jeg ønsker å bygge ferdighetene mine gradvis. Og ikke glem å trene regelmessig for å se forbedring. Jeg vil. Jeg gleder meg til å komme i gang med denne kreative reisen. Leksjon 18. Tiny ripples er hope. Du vet, hver liten handling vi gjør sender en liten krusning av håp ut i verden. Det er en vakker tanke. Det er utrolig hvordan våre små gjerninger kan skape en så stor innvirkning. Nøyaktig. Når vi hjelper andre, krysser vi veier fra 1 million forskjellige energisentre. Det er som om vi alle er koblet sammen i dette enorme nettet av menneskeheten, er det ikke?
Ja, å våge å nå ut kan forandre liv, inkludert våre egne. Jeg er enig, noen ganger er det de enkleste bevegelsene som gir mest gjenklang. Tenk på det, vennligheten vi viser kan inspirere andre til å spre den vennligheten videre. Absolutt. Det er en kjedereaksjon som kan føre til betydelige endringer i samfunnet. Og det hele starter med at en person bestemmer seg for å gjøre en forskjell. Leksjon 19. Tyver og triks. Har du hørt historiene om de 40 tyvene? Ja, det har jeg. Turister klager ofte over triksene de bruker for å lure folk. Det er ganske fascinerende hvor smarte noen av disse triksene kan være, synes du ikke? Definitivt. Det er som et kløktspill, men det kan få alvorlige konsekvenser for ofrene. Greit, og det er viktig for turister å være klar over disse triksene. Bevissthet kan hjelpe dem å unngå å falle i felle satt av disse tyvene. Det er synd at slike negative opplevelser kan overskygge skjønnheten ved å reise. Nøyaktig. Å reise skal handle om glede og eventyr, ikke frykt og bedrag. Vi må dele disse historiene for å hjelpe andre med å holde seg informert og trygge. Leksjon 20. Alle ører. Jeg er alle ører. Hva har plaget deg? Vel, jeg har hatt problemer med å møte nye mennesker i det siste. Det kan være tøft, spesielt når du prøver å knytte forbindelser. Ja, det føles noen ganger overveldende, som om alle andre er i sin egen verden. Jeg forstår. Det er vanskelig å bryte gjennom de usynlige barrierene. Nøyaktig. Jeg skulle ønske det var en måte å gjøre det enklere å koble til. Kanskje kan det å starte med felles interesser bidra til å bygge disse forbindelsene. Det er en god idé. Å finne felles grunnlag kan åpne for nye samtaler. Ja, og det kan oppmuntre andre til å nå ut også. Leksjon 21. Innkvarteringsforespørsel. Tenker du på overnatting for turen vår? Ja, jeg vil gjerne bo på et hotell som er komfortabelt og sentralt plassert. Det høres ut som en flott plan. Har du et spesifikt område i tankene? Jeg tenkte at et sted i nærheten av hovedattraksjonene ville være ideelt. På den måten kan vi enkelt utforske uten å kaste bort tid på transport. Nøyaktig. I tillegg ville det være fint å slappe av etter en lang dag med sightseeing. Jeg er helt enig. Et koselig hotell kan utgjøre hele forskjellen i vår opplevelse. Høyre. Jeg begynner å se etter alternativer som passer budsjettet vårt. Perfekt. La oss sørge for å finne et sted med gode anmeldelser også. Leksjon 22. Shoppingmoro. Er du klar for en morsom shoppingdag? Absolutt. Jeg gleder meg til å finne det perfekte antrekket til arrangementet. Det er alltid spennende å bla gjennom ulike stiler og trender. Definitivt. Jeg elsker å prøve nye utseende og være kreativ. Og det er enda bedre når du har noen å dele opplevelsen med. Jeg er enig. Å handle sammen gjør at det føles enda mer spesielt. La oss lage en liste over hva vi ser etter før vi drar ut. Flott idé. På den måten vil vi ikke bli distrahert og gå glipp av nødvendigheter. Ja,
og det vil hjelpe oss å holde fokus og organisert. Leksjon 23. Koselig retrett. Absolutt. Hva med en koselig hytte nær fjellet? Det høres herlig ut. Jeg kan allerede forestille meg det vakre landskapet. Ja, den friske luften og den fantastiske utsikten ville vært så avslappende. I tillegg kunne vi gå på fotturer og utforske stiene rundt der. Nøyaktig. Det ville være en fin måte å få kontakt med naturen på. Og vi kan nyte koselige kvelder ved peisen, ikke sant? Absolutt. Jeg elsker ideen om å nippe til varm kakao mens vi prater. Det ville være den perfekte flukt fra våre travle liv. La oss begynne å planlegge dette eventyret, det blir så gøy. Leksjon 24. Innvandringsperspektiver. Det er interessant hvordan folk kan immigrere på samme måte som andre. Ja, det fremhever virkelig de delte opplevelsene mellom ulike kulturer. Nøyaktig. Alle har sin egen historie og grunner til å flytte. Og disse reisene gir ofte nye muligheter og utfordringer. Høyre. Det er viktig å forstå og respektere deres avgjørelser. Absolutt. Innvandring kan berike et samfunn på så mange måter. Ja, mangfold kan føre til innovasjon og kreativitet. Og det fremmer en følelse av fellesskap mellom ulike bakgrunner. La oss feire disse historiene og dele dem med andre. Leksjon 25. Festantrekk. Har du sjekket ut displayet for festantrekk på kjøpesenteret? Ja, jeg la merke til at de vanligvis har noen fantastiske alternativer for enhver anledning. Det er utrolig hvordan de holder tritt med de nyeste trendene og stilene. Absolutt. Å finne det riktige antrekket kan virkelig øke selvtilliten din. Jeg er enig. Det handler om å føle seg bra i det du har på deg. I tillegg er det morsomt å prøve forskjellige stiler og se hva som passer deg best. Ja, la oss legge en plan for å shoppe denne helgen. Høres ut som en plan. Jeg kan ikke vente med å utforske alle valgene sammen. Det kommer til å bli kjempegøy. La oss finne noe minneverdig. Leksjon 26. Viktig å pakke. Jeg skal sørge for å pakke disse varene til turen vår. Stor. Er det noe mer vi bør vite før vi drar? Det er viktig å sjekke været slik at vi kan pakke deretter. Godt poeng. Å kle seg etter klimaet vil gjøre turen vår morsommere. Og ikke glem å ta med litt lokal valuta for små kjøp. Høyre. Å ha kontanter for hånden kan være svært nyttig i visse situasjoner. Vi bør også vurdere å ta med en bærbar lader til enhetene våre. Ja, det er viktig å holde kontakten, spesielt for navigering. Jeg er glad vi planlegger dette sammen. Det gjør alt enklere. Leksjon 27. Godhet er viktig. Det er tanken og vennligheten bak handlingen som betyr mest. Jeg er helt enig. Intensjoner snakker ofte høyere enn handlingene i seg selv. Noen ganger kan selv små bevegelser ha en dyp innvirkning på andre. Ja, det er de små tingene som kan lyse opp noens dag.
Vi bør alltid strebe etter å vise vennlighet, uansett hvor liten. Absolutt. Det skaper et positivt miljø, oppmuntrer andre til å gjøre det samme. Og det minner oss om vår felles menneskelighet, og fremmer forbindelser. Ja, vennlighet er et universelt språk som alle forstår. La oss fortsette å spre den vennligheten uansett hvor vi går. Leksjon 28, Chicago Adventure. Visste du at Chicago er en av de mest kjente amerikanske byene? Ja, det skiller seg virkelig ut med sin fantastiske skiline og rike historie. Det er utrolig hvordan byer som New York, Los Angeles og Chicago har hver sin unike sjarm. Nøyaktig. Hver by tilbyr noe forskjellig, noe som gjør dem alle verdt å utforske. Jeg har alltid ønsket å besøke Chicago for å oppleve deep dish pizza og livlige kultur. Det høres deilig ut. Dessuten er kunstscenen der helt fantastisk. Jeg hører museene og galleriene er førsteklasses, perfekt for en helgetur. Definitivt. Vi bør planlegge en tur snart for å fordype oss i alt Chicago har å tilby. Jeg kan ikke vente med å oppdage arkitekturen og nyte en elvebåttur. Leksjon 29, begrensninger for talepost. Har du noen gang lagt merke til hvordan noen systemer har begrensninger på hvor mye plass som kan brukes til individuell talepost? Ja, det har jeg. Det kan være ganske irriterende når du går tom for plass uventet. Jeg tror det er viktig for systemer å gi nok lagringsplass for viktige meldinger. Absolutt. Det finnes en rekke måter å administrere talepost på bedre, som å slette gamle meldinger regelmessig. Det er et godt poeng. Jeg glemmer ofte å sjekke min til det er for sent. Kanskje vi burde angi påminnelser om å tømme telefonsvareren oftere. Flott idé. Det hjelper oss å holde orden og sikre at vi ikke går glipp av viktige anrop. I tillegg vil det gjøre telefonopplevelsen vår så mye mer effektiv. La oss lage en plan for å takle talepostene våre sammen. Leksjon 30, matlagingsutfordringer. Jeg er egentlig ikke den beste kokken, men jeg er villig til å prøve det. Det er ånden. Å prøve nye oppskrifter kan være veldig gøy, spesielt hvis de er enkle. Har du noen enkle oppskrifter du kan dele med meg? Det gjør jeg. Hva med å starte med en enkel pastarett? Det høres perfekt ut. Pasta er alltid en publikumsbehager. Nøyaktig. Du trenger bare noen grunnleggende ingredienser, og det er raskt å tilberede. Jeg elsker ideen om å lage noe velsmakende uten for mye stress. Og når du først har fått taket på det, kan du eksperimentere med forskjellige smaker. Jeg gleder meg til å prøve det ut. Å lage mat sammen kan være en flott opplevelse. Leksjon 31, bryllupstradisjoner. Hørte du at strømpebåndet hennes er blått? Ja, det gjorde jeg. Det er en del av det tradisjonelle, noe blått, for bryllup. Sussen trenger virkelig noe gammelt for å fullføre utseendet sitt. Definitivt. Jeg tror bestemorens ring ville være den perfekte touch. Det er en vakker idé. Det vil gi antrekket hennes en sentimental verdi. Nøyaktig.
Det er en fin måte å hedre familietradisjoner på en så spesiell dag. Jeg elsker hvordan bryllup inneholder disse meningsfulle elementene. De gjør virkelig seremonien mer personlig og minneverdig. La oss hjelpe henne med å finne ringen og sørge for at alt er perfekt for den store dagen. Leksjon 32, sirkusopplevelse. Jeg var så nervøs da jeg så på artistene på sirkuset. Virkelig? Hvorfor var du redd de kunne falle? Det så bare så farlig ut. Jeg kunne ikke la være å bekymre meg for deres sikkerhet. Jeg forstår den følelsen, men de er utrolig dyktige på det de gjør. Det er sant. Til tross for mine bekymringer, hadde jeg det veldig bra på sirkuset generelt. Atmosfæren er så levende og spennende, det er vanskelig å ikke nyte det. Absolutt. Klovnene og akrobatene vet virkelig hvordan de skal underholde publikum. Jeg elsker dyrene også. De setter et spesielt preg på opplevelsen. Jeg vil definitivt dra tilbake igjen, selv om jeg er litt nervøs neste gang. Leksjon 33, reisemareritt. Jeg hadde en marerittopplevelse mens jeg reiste nylig. Å nei? Hvordan takler du det? Jeg rapporterte det til flyselskapet og fylte ut et klageskjema. Det er bra. Det er viktig å si fra når noe går galt. Nøyaktig. Jeg ville at de skulle vite om problemene jeg møtte under flyturen. Forhåpentligvis vil de ta tilbakemeldingene dine på alvor og forbedre tjenestene sine. Jeg håper det. Det er frustrerende når ting ikke går som planlagt mens du reiser. Sikkert. Men du tok i det minste de rette skrittene for å løse situasjonen. Ja, og jeg har lært å alltid beholde dokumentasjon av mine erfaringer. Leksjon 34, åpen kommunikasjon. Hvis du har spørsmål, spør gjerne. Takk. Jeg setter pris på at du er så åpen om det. Selvfølgelig. Jeg tror kommunikasjon er nøkkelen til forståelse. Jeg er helt enig. Det gjør alt så mye enklere. I tillegg hjelper det å rydde opp i enhver forvirring med en gang. Nøyaktig. Jeg føler meg alltid mer komfortabel når jeg vet at jeg kan stille spørsmål. Det er den rette holdningen. Vi bør oppmuntre hverandre til å dele våre tanker. Ja, det skaper et støttende miljø for alle. La oss lov å beholde denne åpenheten mens vi fortsetter å samarbeide. Leksjon 35, fingerfakta. Visste du at fingrene mine er en del av hendene mine? Ja. Det er fascinerende hvordan hendene våre består av så mange deler. Jeg har 10 fingre og 10 negler, akkurat som alle andre. Det er sant. Fingrene våre er så viktige for hverdagslige gjøremål. De hjelper oss å skrive og til og med uttrykke oss selv. Nøyaktig. Det er utrolig hvor mye vi stoler på hendene våre uten engang å tenke. Jeg tar dem ofte for gitt, men de er virkelig viktige. Ja, å sette pris på de små tingene kan gjøre en stor forskjell. La oss huske å ta vare på hendene og fingrene våre.